Hei og velkommen tilbake. Fantastisk, jeg heter Chris. Og om du kan huske det, men hva hadde vi forrige gang på skjermen og som vi snakket om, en sånn ting? Det var et forstørrelsesglass. Og kan du huske hvorfor vi hadde med det forstørrelsesglasset? Fordi vi kan oppdage virkeligheten, yes. Virkeligheten er som den er, og vi kan oppdage den. Og i dag skal vi snakke om hva som er sant. Men aller først så skal vi ha en liten konkurranse. Du får tre mulige svar her, A, B og C, og jeg vil gjerne vite hva du tenker blir riktig. Og spørsmålet er, hva kan man skrive nå nede med? Kan man gjøre det med et badekar? Kan man gjøre det med en kniv? Eller kan man gjøre det med en penn? Hva er ditt svar? Er det A? Er det B? Er det C? Hva tenker du? Hva er det man kan bruke for å skrive ned noe? Det er C. Svaret er C, en penn. For den kan man bruke for å skrive noe ned. Og du kan si, når du beskriver virkeligheten riktig, da sier du det som er sant. Det er den beste måten å si hva sannhet er. Sannhet er det som beskriver virkeligheten. Det er det det skal handle om i dag. Og jeg har vært på en liten tur til USA, til Amerika, for å oppdage litt om verden og om ting og tang i naturen. Er dette lagd av Gud? Er dette tilfeldigheter? La oss se på saken. Og når vi snakker om hva som er sant, så er det noen som er litt forvirret. Hvis jeg ville sagt til deg at jeg er en agurk, hva ville du sagt til det? Jeg ville sagt, ok, hyggelig for deg. Altså, det er nok ikke sant i den rette definisjonen av en agurk, men hvis du føler deg som agurk, så skal du få lov til å gjøre det. Hvem er det som bestemmer den rette definisjonen på en agurk, tenker du? Det er ikke et riktig svar, men det første jeg tenker er Wikipedia, men ja. Nei, det er... Nei, jeg vet egentlig ikke. Det var et flott svar, jeg vet ikke. Og av mange av de som jeg snakket med, så visste ikke de egentlig hva sannhet var. Hvordan skal man vite hva som er sant? Men du kommer til å være så heldig å finne ut hvordan du kan vite hva som er sant. Hoho! Det skal bli bra. Da er det på tide med challenge! Jeg digger det! Så har det seg slik at jeg har gjemt noen penner rundt omkring i denne reiseepisoden. Jeg vil vite hvor mange det er, så nå må du prøve å oppdage de og telle hvor mange penner som dukker opp. Jeg har også et spørsmål til, og det er at på slutten av episoden så sier jeg noe om hva sannhet er. Prøv å få med deg det. Jeg sitter på en seng og så sier jeg noe viktig noe. Hva er det jeg sier om sannhet? Følg med. Men nå er vi her. Nå skal vi oppdage litt USA. Bli med. Hello, how are you? My name's Sia. Would you like to order? Yes, please. I just have a tall glass of orange juice, please. Mm-hmm. And would you like anything to eat? That's all for now. All right. Thank you very much. Thank you. Ja, nå er vi altså her i USA, og vi er jo her på en oppdagelsestur. Skal vi prøve å oppdage hvordan er verden, hvor kommer verden fra, og hvordan har den blitt til? Og nå har jeg akkurat bestilt noe, og det jeg bestilte var litt appelsinjuice. Og da driver de og lager den nå. Men appelsinjuicen, den er jo lagd av appelsiner. Og selv om vi kan lage juice av de, så må jo disse appelsinene komme fra et eller annet sted.
Og det vil gjerne vi finne ut av hvor vi kommer fra. Derfor skal vi til Creation Park. Men først så skal vi prøve å finne ut hvor vi skal overnatte. Og aller først så må jeg få meg noe å drikke, for her er det veldig varmt. Dette var supert. Da er vi fremme. Vet du hva? Det er sant. Hvorfor er det sant? Fordi det stemmer med virkeligheten. Vi er virkelig fremme. Og i morgen så skal vi dra videre på oppdagelsesturen vår. Da skal vi til Creation Museum. Og der er det masse svære, artige dinosaurer, utstillinger og mye rart å se. Det blir gøy. Og jeg tror vi kommer til å oppdage noe som er sant om vår verden, og om deg og om meg. Jeg gleder meg til i morgen. Men da skal vi gi oss litt, og så ses vi i morgen. Ja. Fant du ut hvor mange penner det var? Var det 5? Yes. Det var en ved dashbordet, og så var det en ved skuldra til hudama, så var det en ved jusen, og så var det en opp ved et hus, ikke sant? Og den siste var på rommet mitt. Da vi var fremme, så sa jeg også noe om sannhet. Sannhet er det som beskriver, derfor har vi med den pennen i dag, beskriver hva da? Hva er det sannheten beskriver? Virkeligheten. Sannhet er det som beskriver virkeligheten, det som er rundt oss. Når du sier noe som stemmer med virkeligheten, da er det sant. Det skulle jenta med agurken ha visst. Men du vet det nå. Du har fått med deg et skikkelig gullkorn for livet. Det er helt supert. Neste gang, da skal vi sjekke ut Creation Park med alle sine fantastiske fossiler og dinosaurer. Og i det hele tatt, det blir helt fantastisk. Jeg gleder meg. Da blir det også en ny ting som vi skal ta opp. Jeg håper at du skal bli med. Takk for nå. Ja, Chris, nå har vi funnet ut at Gud har skapt. Det er det vi har forsket oss frem til. Det er den beste beskrivelsen av virkeligheten. Det beste kartet. Da blir det lett å svare på. Hvem har skapt alle blomstene? Ja, det kan jeg svare på. Blomstene, blomstene. Ja, hva? Hvem har skapt alle blomstene, Chris? Jo, Gud i himmelen. Ja, det har vi funnet ut. Hvilket er for eksempel? Solsikker. Å, hva? Tulipaner. Ja, kom igjen, si fra. Orkider. Rådra. Og gulrotblomsten. Hvem har skapt alle fuglene? Fuglene. Jeg vet det, jeg.